Det kjipe med vors er at folk hele tiden skal ut, at man glemmer de der gamle hjemmefesten. Det savner jeg da. Ja, så du savner egentlig, du vil ikke ha vors, du vil ha fest. Jeg vil ha fest, ja. Jeg vil jo bare ha en fest. Ja. Det beste vors er det som bare blir. Er det liksom, ja. Det skulle egentlig bare være middag, ja. Og så ender det på en vors, og så ringer du plutselig 17 stykker på døra og er sånn, men så er dette festen det roer, altså sånn, Det er det nå, ja. Nå er det det. Ja. Hallois, hallois! Heia! Just strap on this huge pink willy and get ready to play the naughtiest game of hoopla you've ever seen. The adjustable strap make it easy to show off in a 9-inch love rocket while your friends all take turns trying to land her. Veldig lang setning! Det er lov å si at det finnes forskjellige typer vorspiel. Det er liksom ikke sexistisk engang. Det er bare, det er corny. For den skal ikke rundt livet. Den skal, altså, dette er sånn, den skal ikke rundt landet. Du kan velge. Men man kan velge. Jeg har jo fortsatt en sånn liten sånn fetisj om at jeg skal bli pult av en venninne. Gutta, ok, de har blitt enige om sånn, dette var en drittlek på vorset. Ja. Så kommer han igjen på nasjet, så ligger den igjen i en sånn der hensikt i senga der jakkene lå. Ja, ja. Og så finner du den med venninne, så er det sånn, skal vi bare gjøre det, eller? Ja, jeg blir for dumt til å ikke gjøre det. Jeg bare venter på at noen skal trykke liksom, på gullknappen, at det er liksom bare sånn, når kommer konfettien her, liksom. Det er ikke sånn at... Ja, men bare i midja si. Så bare i midja si! Nei, Halvar. Jeg tar helikopteret. Ja, men du, det kan vi gjøre. Det er en ekstra utfordring. Vi må ha like mange tre hver. Det skal vi se. Du er elendig. Jeg liker ikke dette! Okay. Vi kjører penetrating ringspill. Vi skal kaste den opp sånn leirdue. Nei, du er inne på noe. Nei, men du er ikke inne på noe, Magnus. Det var sårt, det sa jeg på en så streng måte. Ok. Oh. Vi legger den ideen bare vekk, og vi gir en rating! It was at this moment that he knew. Det kom så intuitivt! Jeg bruker... Oh. It's been a while! Yeah. It's been a while! Oi, jeg må gå opp fordi... Fra 1 til 5 shotteglass, hva tenker du om denne vorspiel-leken? Jeg tenker gode 2, jeg, altså. Ja, vi holder oss. Vi går ikke over 2, i hvert fall. Vi legger nå 2 av 5. Prosecco bo! Prosecco pong! Prosecco pong, det må vi ikke... Ja, det er beer pong! Det er beer pong, Prosecco! Oh, det er beer pong for vestkanten! Ja. Add a touch of fun and fist with this classic take on the popular party game. Ikke tenk på det. Jeg tenker på det! Ja. For du fikk den til å stå i været. Ja. Den fikk den til å stå i været. Ok. Er det mimosa? Ja. Mimosa? Ja. Du har lyst til å være med deg på vinsmaken, dere har lyttet på ting sånn. Veldig fin lukt. Bokeen er bra, og god lyd på denne rødvinen. Fargene var fine, altså. Kjempebra. Ja, inni... Veldig bra produksjonen jobber, altså. Produksjonen jobber? Hallo! Ikke gå! Du kan ikke gi produksjonen ansvar for at han har fin farge. Det er bare kritikk! Jeg, Magnus. Tre. Og en... To. Er det... Sorry, Magnus. Bra. Og den liten der, det var sånn... Er det du som skal gi det? Åh, jeg hadde gledet meg. Jeg var så tørr i munnen. Nå er det bare å smelle på noe sånn musikk fra en eller annen fyr som er dritko. Jeg... Så må vi la Eye of the Tiger. Ja. Ok, rising up. Back on the street. Han bommer jo i starten, ikke sant? Første runde så går han ned. Nå skal jeg smelle inn en curlball. Jeg trikser den inn. Jeg er som sagt Norges beste i beer pong. Det gikk på en måte dårlig. Ja! Jeg tror ikke jeg var så god på det her, eller ikke var det? Ja. Nei, men det stemmer det. Jeg tenker jo, hadde det vært noe annet enn Fanta, så hadde det vært... Primosa. Så hadde det vært 9 av 10, tenker jeg da. Det er bare noe med at de har liksom prøvd å lage en sånn classy versjon. Ja. Men jeg føler at dette ville jeg på en måte i så fall kjøpt på glassmagasinet, eller sånn... Hvor mye penger har du, Egil? Hvor mye fikk du fra deg Love Island-oppdraget ditt? Stakk. Dette her er jo basically beer pong, bare med... dyrere innhold. Mm. Så det er jo en slags dyr variant av beer pong.
Vil gi Bear Pong 4 av 5, men til gjengjeld, her kommer argumentet, det er langt resonemang. Bear Pong er jo en studentlek, studenter har ikke så mye penger, dette er jævla dyrt å gjennomføre. Ned på 3 av 5. Jeg datta. Men takk for at du åpner deg. Tør å åpne deg. Høres ut som psykologen din. Det som også kommer opp, sånn, bare du også kanskje vil ha, under da Prosecco Pong, så er det da Baileys trøffler. Og så er det Snug Rug Deluxe grå drakta. Hva er det? Holdningstrener og ølkoffert. Ja. Mens det første her i gang, dere får seg hjemme på. Er det gullknappen? 1, 2, 3! Men da ble det vel faktisk 3 av 5? 3 av 5! Ja. Yes. Da klinker vi til neste produkt, Lee. Dead plebs. Døde kjendiser. A game for people who like dead people. Har du jernkontroll på steindaue kjendiser? Den celebs er det dødsmorsomme festspillet. Når du starter med noe dødsmorsomt, da skal du bare leve, altså. Festspillet der du og lagkammeratene dine kan briljere med alt fra trivia-kunnskaper til charades. For å gjette hvilken død kjent person kortet viser til. Da er det nok lesing. Vi spiller Dead Celebs. Kanskje Egil kan gjøre det? Ok. Hva er det nok snakking? Vi spiller Dead Celebs. Det var sånn på at vi gjør meg! Vi måtte stoppe innspillingen! Jeg får den ikke opp, jeg. Og jeg tør ikke å bite på den. Ja, men man biter jo for å ha ting. Ja, man gjør jo det. Har du aldri spist, liksom, pianøtter? Gryn! Guess who? Da skal du vise oss bildet. Yes. Og du setter på klokka, tikkeren. Hall ice. Da er det bare å kikke. Er det Elton John? Det er feil. Han er jo ikke død. Nei, jeg mente John Lennon! Det ligner jo på Hillary Clinton, men vi kan jo si at hun kanskje er død. Uten. En ung Hillary mens hun gikk på UiO. Det er altså Andy Warhol. Hvem er det? Ja, det er han der i kunstneren. Ja. Det hadde jeg aldri gjettet. Nei. Halvar. Da blir det Who Am I? Ja! Hva er det du gjør? Hva er greia der? Er det, kan du svare, liksom? Er det vannskuter? Hvem er det som, hvilken død kjent person er kjent for å kjøre på motorsykkel og så løfter skjørtet seg? Marilyn Monroe. Ja! Takk for det. Marilyn Monroe? Marilyn Monroe! Det er ikke motorsykkel. Når har hun kjørt på motorsykkel? Hun står jo sånn! Hun står på gata, så kommer det en vifte opp. Men er det ikke det bildet? Hvem er det som er på det bildet, da? Du kan egentlig bare gå ut av rommet og begynne som profesjonell mimer. Ja. Har du noen som sa profesjonell miming? Er det en vegg vi ser? Dyrnes? Jeg skal bare mime litt. Jeg tenker dette spillet hadde vært perfekt hvis man hadde satt opp liksom, for eksempel folk som døde i Hotel Cæsar mellom 2000 og 2010. Ja. Sånn der, Jens August Anker Hansen. Goggen. Ok. Ja. Ninni. Ikke sant? Dette er min Ninni-parodi. Ninni. Er det Ninni Stoltenberg? Ja, ikke sant? Georg Anker Hansen. Det hadde vært så gøy. Ja. Mer, jeg har jo ikke sett så mye Hotel Cæsar. Har du ikke sett på Hotel Cæsar? Nei, men... Her har vi jo, sant? Det er Hotel Cæsar. Ja. Ja. Hei. Vi snakker til Max. Og i den anledningen har vi da fått med oss Stian Barsnes Simonsa. Simonsa. Og vi spiller Amigo Hotel Cæsar Edition. Hei. Amigo. Jeg heter Egil. Hva heter du igjen, Hotel Cæsar? Henning. Henning! Henning! Henning, og du var sammen med... For du var jo samtidig med hun der som var sånn hun som ikke kunne prate, som plutselig kunne prate. Hei, ja. Skal vi lage noe TikTok, eller? Har du mobil? Skal vi gjøre det? Ja. Altså, mine kompanjonger gikk jo og tok lønn. Vi er jo ute, bare hold på dere. Jeg skjønner at vi snakker et annet språk, vi Stian. Gjør vi det? Ja, enn de er der, i hvert fall. Ja, vi... Jeg skal hente Nini. Hun er det. Nei, er hun det? Nei, det er hun det. Å, Gud! Ha det, Henning. Da ses vi.
Da er vi ferdig med Cæsars. Vet du hva, gutta? Pandemien er over. Cæsar er ute. Dere kan komme tilbake. Nei! Jeg føler som jeg ble kalt inn igjen på liksom, X on the beach etter å bli stemt ut. Ja. Vi må gi terningkast. Ja. Ja. Jeg gir den faktisk to, fordi at den spiller på at den er dead. Du kunne bare hete celeb. Ja. Oi, det er litt enig! Takk for det. Vi legger den død på... Vi legger den død. Hvor mange da? 2,5. 2,5 shotglass. Så legger vi den død. Nei! Yes! Warning, extremely hot. Er det Carolina Reaper? Det er det beste. Carolina Reaper, habanero, cayenne og sriracha. Dette her, Jelly Belly Flaming 5. Challenge. Man driver og drikker en del på fors. Og hvis man får i seg noe veldig sterkt, så føler man for å drikke mer. Det kan være ganske sånn stimulerende for drikkingen. Mm. Så den jalapenos-greia, den gruer jeg meg altså så inn i grasla til. Hva sa du det? Jalapenos? Er det sånn? Ja, til. Jalapenos? Jala. Jalapenos har lært av han der... hva heter han kjendiskokken da? Brimi. Jalapenos? Ja. Det, faen, det var faktisk en gang på hytta. Nå skal Halva fortelle om hytta. Ja. Ja. Ok! Øyeblikket er over, vi dropper historien, så jævla gøy var det ikke. Det var bare at farmor spiste en jalapenos, og så sa hun det var mye, den vokste i munnen min. Og så fikk pappa og kompisen hans latterkrampe. Det var ikke noe mer. Yes, da har vi fått fordelt det her. Det er ikke bare å sette i gang og teste. Jo, vi gjør det. Det er gøy med noen jalapenos. Da fikk jeg Caroline. Caroline! Sterkeste ifølge denne skalaen. Ok, da tar jeg den nå. Ok. Det er en deilig reaksjon. Kommer. Jeg vet ikke helt hva som skjer da. Caroline Raper. Caroline Rape Me. Rape Me. Rape Me. Rape Me. Ja. Fy faen, du gråter. Jeg gjør det! Jeg gråter. Men du har det vondt. Altså, du har det jo vondt. Du vet jo det, jeg ser... Fordi skal vi finne ut at dette faktisk er brukbart forspill-ting, så må vi vite om den sterkeste er for sterk eller ikke til å drikke på forspill. Så nå skal alle ta den sterke? Jeg synes det, fordi hvis man også... Men det er jo dritsterkt! Du har jo stått og griner her nå i 5 minutter! Du har ikke noe bevis på at jeg har gråtet. Smeller det mer rektalt? Selvfølgelig gjør det det! Vi spiller smeller det mer rektalt! 3, 2, 1... Shala boys! Får, men det som er, alle får bare lyst til å legge seg ned og bli akutt. Jeg føler meg, har du sånn en smaug i Hobbiten som endelig får puste ild? Det er sånn... Jeg synes dette, det funker jo jævlig bra. Det siste jeg har lyst til nå er å drikke alkohol. Ok, det er ikke det siste jeg har lyst til å putte igjen de oppi rektalt, men alkohol er på en andre plass. Jeg svinger! Det kom noe igjen min! Sitter du på fors, den var veldig god underholdningsverdig. Vi gir felles terningkast. 1, 2, 3, 3, 2. Vi sier 2. 2 av 5. 2 av 5. 2 av 5. Glass med melk, tenker jeg. Glass med melk. Det er det nettsider dere har lyst til å teste produktene fra. Kommenter i kommentarfeltet og skriv et eller annet. Jeg har gitt opp, jeg. Mission Milk.